Kongeetappen i året Tour de France til Grand Bornand. Der hvor alle skulle true Contador, inkludert hans egne lagkamerater. Så kommer der en mann fra Grimstad. Tor Hushovd, han blir med. Tor vil nå kjøre som 17 ned i dalen. Det en bra satsing. En meget offensiv Tor Hushovd. Og han viser et enormt mod i utforkjøringene. Se på Tor her. Da går det nesten i gjerdet. Oi! Det så nære. Han må jo kose seg klugg i hjel. Han vinker, og nå han konge. Meget, meget bra, Tor Hushovd. Jeg trodde faktisk ikke skulle det var mulig, så nei, det var helt utrolig. Det var kjempegøy. Jeg tror den gøyeste dagen jeg har hatt på sykkel noen gang, faktisk. Og mot alle odds avgjør han kampen om den grønne trøya mot Cavendish.